Hei og velkommen til Merete Monologer. Jeg heter Merete Bratsberg-Aa, og jeg jobber som norsklærer ved Kristiansund videregående skole. Disse videoene er ment som et supplement eller i disse koronatider, og så en erstatning for noe av det jeg ville ha gjennomgått med elevene. Denne lille filmen her er rett og slett sånn at jeg forteller om Arnulf Øverland, og jeg bygger det delvis på læreboka, Grip teksten, men også på Store norske leksikon og forskjellige ting som jeg kan lenke til under. Arnulf Øverland, han er vel kanskje kjent for de fleste som han som skrev «Du må ikke sove». Og for mange av dere som er elever, så har dere kanskje vært på reiser nedover til Polen, Tyskland og Polen, på ungdomsskolen, og vært kanskje i Sachsenhausen. Arnulf Øverland er veldig sterkt knyttet til den delen av vår historie. Han satt jo blant annet fanget i Sachsenhausen, men overlevde. Men for å begynne med starten, han heter forresten Ole Peter Arnulf Øverland. Han er født i Kristiansund, og for meg som jobber i Kristiansund, så er jo det noe vi kunne ha jobbet mer med, men i denne videoen så bare nevner jeg det. Han ble veldig tidlig flyttet sammen med familien sin, altså de flyttet til Bergen. Og når man hører stemmen hans i opplesninger, så er det jo Bergens dialektet han har. Og han også i barndommen flyttet videre til Kristiania, så han var ikke så mye i Kristiansund. Hvis det er noe man skal huske om han, så er det at han var en veldig ivrig samfunnsdebattant. Han hadde veldig sterke meninger om mye, og han var veldig flink til å framføre det. Han var veldig flink språklig, hadde ordet i sin makt. Han var jo da født i 1889 og levde til 1965. Han rakk å oppleve ganske mye dramatisk i sitt liv. Og hvis vi tenker på tida han levde i, så var det jo preget av verdenskriger, av revolusjon, kommunisme, en optimisme 1920-årene før krakket kom i 1929, og da tøffe tider etterpå. Fascisme, nazisme. Ja. Og han var i starten radikal. Han var kommunist, han var med i Mot Dag, som var en organisasjon som var kommunistisk. Men etter hvert så ble han konservativ på andre områder, så han er en kontrastfull mann. Han likte å skrive, og han likte å male. Og han hadde veldig sterke meninger om hvordan man skulle skrive og hvordan man skulle male. Han var lyriker, og når man ser på det han skrev og det vi har om han i norskfaget, så er det lyrikk, eventuelt at man leser noen av artiklene hans. Denne tjukke boka her er Arnulf Øverland samlede. Det han skrev i starten av forfatterskapet, det tok han veldig avstand fra senere, fordi han startet som en sånn ung, hva skal jeg si, litt sånn ensom mann som skrev om ja, de har vært sulten på livet, men ensom. Og det startet litt sånn i det nostalgiske hjørnet. Og det er ganske ulikt han, sånn som vi kjenner han fra senere i livet. Så når han da debuterte i 1911 med boka Den ensomme fest, så var det altså, skal jeg si, litt sånn ungdomsdiktning, tror jeg han ville se på det som senere. Den dagen boka kom ut, så hadde han fått tuberkulose og ble lagt inn på sanatorium. Og i disse koronatider, det henger liksom med alt det jeg sier og tenker, så kan vi kanskje forstå litt den frykten han hadde, epidemier og så videre. Men han ble da frisk, men den diktsamlingen han ga ut året etterpå, i 1912, De hundrede fioliner, den var full av litt sånn triste dikt om døden og så videre, og den var han ikke veldig fornøyd med senere. Han likte ikke boka, og når han redigerte samlede dikt, så tok han gjerne bort mye derfra. Men han overlevde jo og gikk videre, men han hadde lite inntekt, dårlig salg av diktbøkene, så han levde også som forfatter, nei, journalist, men det. Han jobbet i VG og Arbeiderbladet, og han skrev ganske mye kunstkritikk, og han var ganske nådeløs. Han likte ikke det moderne uttrykket, og han var ganske, det står vel at han var ganske usaklig når han diskuterte. Han var utrolig krass og arrogant, men samtidig veldig flink til å formulere seg. Så det var mange som fikk, så hatten passet fra han. Men han skrev også sånn vi kaller for sentral lyrikk. Så det er ikke bare krigsdiktning og samfunnsagitering han holdt på med. Han skrev også om ja, livet og kjærligheten. Han hadde jo ganske
ja, han var gift flere ganger og flyttet sammen med Jana. Ja, dette her kan dere lese om selv. Det har ikke så mye med forfatterskapet direkte å gjøre. Men han skrev også om andre, mer sånn alminnelige, menneskelige ting. Han likte seg for så vidt. Han var nok en kunnskapsrik mann, men han var ikke den som nødvendigvis likte seg så godt på skolen. Han hadde for eksempel ikke noe særlig til overs for Bergen katedralskole, der han gikk i sin ungdom, en privatskole. Så han kom jo ut med tre diktsamlinger, som er mer av den sånn allmenne typen, og de heter Brød og vin, Berget det blå og Hustavler. Og de ga han ut mellom 1919 og 1929. Når han skriver sånn som Brød og vin, så vil jo kanskje noen skjønne at det er noen religiøse referanser i den titelen. Og han brukte jo mye motiv og språklige uttrykk fra kristendommen og fra eventyr også, men han var absolutt ikke kristen. Han tok sterkt avstand. Det skal dere få høre litt om. Men ellers, når det gjelder språket det han skrev, så er det en utrolig sånn elegant og fint. Det er både rim og det er rytme, samtidig som det høres naturlig ut. Og der var nok han en utrolig begavelse, og han anklaget modernistene da for å slurve, eller jukse da, at ikke de brukte dette formspråket som han satte så stor pris på. I Store norske leksikon på nett så står det at når han diskuterte, for eksempel, han gikk i klinsj med kristendommen, og han holdt et foredrag i 1933 som han kalte Kristendommen den tiende landeplage. Det ligger på YouTube, jeg skal lenke til det under her, så det går an å høre. Det er langt da. Det er ja, så som Store norske leksikon sier, altså retorikken hans, talekunsten hans, er glittrende, usaklig og provoserende. Men han er utrolig likevel så veldig flink til å bygge opp resonemang. Så det er fascinerende, så hvis man ville studere retorikk, så kunne han gjerne gått inn i de tatt utdrag av talene hans. Han ble jo stilt for retten for blasfemi på grunn av dette her. Og det var så vidt at han ble frikjent. Men han kriget videre med ord og skrev da antinazistiske dikt. Og det er jo da det vi kjenner, Du skal ikke sove, som er et av de kjente, som han skrev i 1937. Det var jo så vidt begynt med konsentrasjonslærer. Og han følte jo med, så kan jeg jo si at ja, han visste jo at noe av dette skjedde, men likevel så føles det diktet som en spådom om hva som skulle komme. Og jeg ville tro, hvis jeg husker rett, at jeg har vært tre turer i Polen, at det diktet, et av de diktene som leses opp når vi står nede i Auschwitz, det er akkurat Du skal ikke sove, fordi det setter så innmari godt ord på det som skulle komme. Europa brenner. Han skrev jo antinazistisk, og dette her, og distribuerte, sendte dikta sine ut, det var jo ikke lov, og han ble jo tatt for det. Så han satt i fangenskap, både på Grini, og også i Sachsenhausen. Og der har jeg vært flere ganger, og det er grusomme historier derfor, men han overlevde dette her. Han var en tøff og hard type, sånn sett, tenker jeg, men det må han ha gjort noe med. Og etter krigen så kom jo han da med en diktsamling som heter Vi overlever alt. Det var jo ting han hadde skrivet i løpet av krigen, og den solgte voldsomt, og han ble jo en helt. Så uansett om han var krass, så hadde mange som ikke var enige i det han sto for, så ble jo dette med krigen da på en måte heva han seg litt over de tingene der da. Men ja, og han fikk støtte, altså lønn fra staten. Han fikk bo i statens æresbolig, Grotten, som ligger rett ned for slottet i Oslo. Og han skrev jo videre etterpå krigen også, men da var det litt blassere. Så kan vi kanskje si at Arnulf Øverland på sitt sterkeste, sitt mest alvorlige, dramatiske, det er jo disse dikta som er knyttet til 2. verdenskrig. Han var veldig konservativ når det gjaldt språk og diktning og hvordan ting skulle være, og han gikk hardt ut mot modernismen. Han likte det ikke i det hele tatt. Så hvis man vil se litt om hva man kunne mene på den tida, så er det bare å gå inn i noe av det han har skrevet. Han var jo veldig glad i riksmål, eller altså han var konservativ i språkveien, og veldig mye på 1900-tallet handlet om at Norge burde ha ett språk, så de jobbet for samnorsk. Det synes han var noe tøv. Så han jobbet som formann i Riksmålsforbundet
ifra faktisk helt fra 47 til 56 jobba for å, han skrev vel og sa vel og nu og efter og så videre, sånne konservative former. Det kanskje knyttet til Bergens dialekt da. Dette jo noe man kunne tatt videre inn I språkemnet og sett på språkhistorie og, og dialektlære kanskje også. Han var jo også på en turné I 1953 hvor han gikk hardt ut mot modernistene. Han syntes at det var tungetale og der var han heller ikke nådig. Personlig så oppdaget jeg, satt jo på skolen da og leste Du må ikke sove. Men jeg lånte jo, jeg var på Skien-bibliotek veldig mye, og lånte Arne Føvland samlet det, og jeg likte veldig godt de tekstene som han skrev I starten, som han selv tok avstand fra. Og det noe med lyden av diktet hans, de så musikalske, så hvis jeg bare leser noen få linjer fra et dikt I debutsamlingen hans, diktet heter Barcarolle, så skal dere få høre. Det drypper stille fra båtens årer, det drypper stille som stille tårer. Små bølger risler omkring min båt, som klunk I søvne, som sakte gråt. Og sånn holder han på. Han utrolig musikalsk I det han skriver, og jeg likte det veldig godt. Sånn at man kan jo huske da at Arne Føvland ikke bare denne innbitte, polemiske, altså sånn som på en måte overdriver, setter ting på spissen, debutanten, men han... eller debutanten, samfunnsdebattanten, han også en sårbar mann med alle de følelsene vi alle har. Jeg tenkte at jeg skulle bare avslutte med å sitere to veldig kjente linjer fra Du må ikke sove. Og det og det å vise litt den litt mer sånn allmenne siden hans. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Det var litt om Arnulf Øverland. Takk for meg.